Nytt kapittel, nytt tema. Tilfeldige variabler, forventning og varians. Kapittel 5, side 125. Og her har vi en illustrativ figur, der vi ser gjennomsnittet, som dere sikkert, eller forventninger, som dere har sikkert en intuitiv forståelse av allerede. Og trenden her at forventningene går nedover, men likevel så har vi en del varians, altså usikkerhet rundt denne forventningsverdien, og det her skal vi se litt på i dette kapitlet. Og vi starter med å definere stokastiske variabler, for det vi skrev her, punkt 1, 2 og 3 i forrige time, det var veldig høyt oppe i hierarkiet. Det var punkt 1, det var, om vi husker det, observasjoner, og punkt 2 var mengder, begivenheter, og det tredje og siste punktet var stokastiske variabler, det stemmer, eller tilfeldige variabler, som det heter på norsk. Og det skal vi definere her. Her skal det være en ø, tror jeg. En liten skrivefeil her, det skal være en ø på side 126. Definisjon av en stokastisk variabel. En stokastisk variabel, det er en størrelse x som kan ha ulike verdier, lille x, med ulik sannsynlighet. Det er en veldig teknisk definisjon som vi ikke skal gjøre så stort nummer ut av, og en enda mer teknisk definisjon står i fotnoten helt nederst, og det skal vi ikke gjøre et stort nummer ut av, men vi skal forstå hva en stokastisk variabel er, og vi skiller mellom diskret og kontinuerlig. Og det har vi snakket om før, og hvis vi starter med kontinuerlig først da, hvis vi skal oversette ordet kontinuerlig med ett ord, hva slags ord vil det være som dere kan skrive over her hvis dere vil? Hva er det kontinuerlig vil oversettes med ett ord? Glatt, ja. Og da skal jeg ta analogien min, hvis du har en bøtte med vatten, og så putter vi altså vatten ned der nå, så er det helt glatt. Selv om, som sagt da, går vi langt nok ned, så er vatten også vannmolekyler og atomer, men la oss glemme det for øyeblikket, så er liksom vatten helt glatt og fint. Hvis du tømmer ut vattnet og tar for eksempel bordtennisballer ned i, så er det kula. Det er diskret. Det er tellbart. Og vi kan telle at det er 27 kuler bordtennisballer ned i kula, da er diskret. Det er tellbart. Men så har vi bøtte med vatten, så går det ikke an å telle antall vatten. Det vil si det går an å telle antall vannmolekyler, men la oss glemme det for en stakket stund. Det er forskjellen på diskret og kontinuerlig i en veldig enkel forklaring. Så diskret, ett ord, skriv hakkete over der. Så skal jeg bare ta noen eksempel, og det er jo mange økonomer her blant oss, så vi kan gjøre det. Eksempel 1. Anta at aksjekursen i National Oilwell er 95, 100 eller 110 kroner. Aksjekursen er med andre ord et reelt tall. Derfor kan aksjekursen representeres ved en tilfeldig variabel. Og vi ser at utfallsrommet er også går også an å snakke om utfallsrom i forbindelse med stokastiske variabler, og vi bruker fortsatt det som omega. Og utfallsrommet her, det er 95, 100 og 110 norske kroner. Og da ser vi som et eksempel da, kan vi skrive litt på tavla her. Kapittel 5. Stokkvar. Side 125. Og så tar vi et eksempel. Side 126. Som sier at P av x lik 95, det er for eksempel 0,20. P av x er lik 100 kroner. Det er lik 70% sannsynlighet for at aksjen er 100 kroner, og at NOV-aksjen er 110 kroner. Det har da lik, det er 10%. Og det vi ser her, det er da at x
det är en stokastisk variabel alltså som kan ha tillfälliga värdier bland de tre lovliga i detta tillfälle. Tre möjligheter. Och inte nog med det, att var enkel möjlighet är väkta. Så väkta, om du vill, eller sannsynligheten kan vi som vi också kan se, väkta till att den stokastiska variabeln har 95 kronor är 20% om du vill eller 0,20. Väkta till 100 är 70 och väkta till 110 är 10. Så det vi faktiskt vill säga då att det här är nästan som en väkt. En sannsynlighetsfördelning är som en väkt. Så hvis vi kallar det här för väktvärdier, hur mycket det ska väktas. Så det är ett ord som inte är officiellt, men det är bara som en huskregel vi kan ha. Det är ingen officiellt ord, det står inte i statistikboken, men det är bara något vi kan huska själv. Och så väktvärdier. Och det satt i hermetecken sån för det är liksom inte ett allmänt accepterat ord tror jag, men det säger nog mycket hur mycket ska 95 kronor aktien väktas. Och vi ska särskilt komma tillbaka till det här i förbindelse med förräntning. Så jag vill skriva sån och jag kan gärna skriva stockvar och så är pil dit. Så överst på sida 127 är detta här. Så skriver jag pil på den stora x:en för stora x:a är ett tecken bara på den stora variabeln. Men x:en den stora x:en den kan ha tre olika värden, 95, 100 och 110. Så när x:en den generella stora x:en har den konkreta värden 95, det är sannolikheten för det är 20. Slik att den där på vänster sida är en variabel, men det där är en värdi. Så satte jag pil ner på 95, för 95 är värdien. Så det vi ofta skriver är det att notation p av x lik lilla x. Med det menar vi att den sannsynligheten för att den stokastiska variabeln stora x har den konkreta värdien lilla x exempel. Här och det är ofta kallat då, det är att p av x lik x1, p av x lik x2, p av x lik x lille 3. Det kan vi också skriva på måten p av x lik 95, p av x lik 100 blank, p av store x lik 110. Så det här är värdien, det här kan du se är x3, det där är x2 och det där är x1. Och hvis vi plotter den sannsynlighetsfördelningen här så ser den sån ut. Och då spør jeg dere, vilken sannsynlighet är det störst för att aktien till National Oilwell har? Vilken värde av den stokastiska variabeln eller vilken värde aktievärde är det som är störst sannsynlighet för National Oilwell? 100 kronor. Den har störst sannolikhet. Och då ser vi här, hvis vi ser dra en linje. Kan vi se, det går det här. Man drar en linje upp här nu. Är den här akkurat symmetrisk om mitten?
en akkurat like store skuldre på begge sider, eller en her asymmetrisk, eller en symmetrisk, den sannsynlighetsfordelingen her? Den asymmetriske, for den ikke helt lik på begge sider. Altså, hvis du ser ansiktet mitt, så det sånn noenlunde symmetrisk. Men her det ikke helt symmetrisk der oppe, fordi at den ene skuldra litt større enn den andre. Det skal vi komme litt tilbake til. Så går vi videre på side 129. Ja, og der har eller 128 først kanskje skal vi gå bare for å definere det. Her har vi definisjonen av en sannsynlighetsfordeling, og ofte bruker vi bare å skrive på den måten som en kortnotasjon, p av lille x. Men det vi egentlig da mener, det at den stokastiske variabelen har den konkrete verdien lille x. Så legg merke til notasjon, en stor x er variabelen som sådan. En liten x er verdien, en konkret verdi, for eksempel 95. Så la oss da se på et eksempel på side 129. Vi skal finne ja, kanskje vi får dette her. Sannsynligheten for at x mindre eller lik 95. Og det jo ingenting som mindre enn 95 i dette tilfellet. Så da blir det bare p av 95. P av x lik 95. P av x lik 95. Og det lik, hvor mye var det? Var det 20%? 0,20. Hvis vi skal nå finne p av x mindre eller lik 100, hva er det det betyr? Hva betyr i virkelig livet dette her? Hvis dere jobber på børsen, hva betyr p av x mindre enn 100? Sannsynligheten for at kursen på aksjer til National Oil Well mindre eller lik 100. Ja, hvis den mindre eller lik 100, det bare to måter å bli mindre eller lik 100 på. Enten så de 95 eller 100. Så det p av x lik 95 pluss p av x lik 100. Fordi at vi har mindre enn eller lik her, den med. Så 100 skal være med. Så det at sannsynligheten for at aksjekursen til NOV mindre eller lik 100, og vi lever i den verden da det bare de tre tilfellene her, tre mulighetene her, så betyr det at enten så 95 som mindre enn 100, eller 100 som akkurat lik 100. Og det blir lik 0,20 pluss 0,7, og det 0,90. Så det 90% sannsynlighet for at aksjekursen til National Oil Well 100 kroner eller mindre. Hva sannsynligheten for at aksjekursen til National Oil Well mindre eller lik 110? Jo, det jo det akkurat det samme. Alt som mindre eller lik, men pluss 110 her nå. For det at det står mindre enn eller lik, så 110 skal også være med. Og det blir lik 95, som 20%, pluss 100 blank, som 90%, pluss 110, som 10%, og det 1. 70, ja. Bra. Sånn. Med andre ord, sannsynligheten for at aksjekursen til National Oil Well 110, det hva for noe?
100%, ja, det er en sikker hendelse. Og siden vi har per antagelse har bare at aksjekursen til nå de tre gitte her, og skal det mindre enn eller like 110, så jo det bombesikkert. 100% sikkert. En sikker hendelse. Så da ser vi at hvis vi spør spørsmålet, og det også berettiget, dette her en gyldig sannsynlighetsfordeling? Ja, det det. Hvorfor det en gyldig sannsynlighetsfordeling? Ja, for at hver enkelt ikke større enn 1, ja. Og hva, det den ene kriteriet, at hver enkelt må være mindre enn 1. Hva kan vi si i tillegg, kriterie 2, for at det skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling? Ja, totalen blir 1, summen blir 1. Rett. Bra. Da har jeg lyst til å gå på det begrepet som jeg har gledet meg til å introdusere lenge, og det her kalles kumulativ sannsynlighetsfordeling, da ser vi på side 130. På side 130, kumulativ sannsynlighetsfordeling, det det vi har gjort nå, når ting mindre eller like etter andre. Men jeg har lyst til nå å gå på side 131, forventning og varians. Og det jeg bare lyst til å spørre om dere har hørt om varians og forventning før, opp med hand fra videregående eller andre plasser. Har dere hørt om forventning? E av x? 20%? 15%? Ja, det var ikke så mange. Nei, vi antar at dere aldri har hørt om det før. Så slå opp da på side 131. 131 i kompendiet, forventning og varians. Fem, to, forventning og varians. Forventningsverdi, det tyngdepunktet. Altså gjennomsnittet i det lange løpet, men det et vekta tyngdepunkt. Og det derfor jeg var så interessert i å bruke det ordet vektverdier, for hver enkelt verdi, altså i dette tilfellet, hvor stor vekt skal 95 ha? 0,20, ja, riktig. Og hvor stor vekt skal 100 ha? 0,70. Og hvor stor vekt skal 110 kroner ha? Det skal ha 10. Det riktig. Så det her egentlig vektverdier. Og hvis vi nå skal finne for eksempel da, forventet, la oss se på et eksempel der. Jeg tror ikke vi gjør det, skjønner vi. Derfor vi skriver et ekstra eksempel, og det kan dere skrive øverst på side 131 dere vil. Hvis vi skal ha e av x, forventning av x, der x altså prisen, eller kursen på aksjekursen på NOV-aksja, så skal det vektes. Og hvor mye skal 95 kroner? Hvor mye skal det vektes? 0,20, ja. Pluss 100 kroner. Hvor mye skal det vektes? 0,70, ja. Og 110 kroner, hvor stor vekt skal det ha? Og så parentes der nok. Jeg har veldig lyst til å skrive det der. Og dette har ikke regnet ut. Så alle må ta fram en kalkis og regne ut dette formet. Skal jeg prøve å faktisk regne ut på en kalkisen da, som jeg har sagt en link til. Der. Den her var en link som jeg la ut på gruppa vår. Det var altså 95, kan alle sammen gjøre det, ganger 0,20 pluss 100 kroner som skal ha vekta 0,70 pluss 110 som skal ha vekta 0,10. Er noe du får et svar? Ja, jeg får svaret her 100. To strek foran, to strek bak.
Nå ser jeg at omtrent 20% av dere halvsøv når jeg har skrevet opp det viktigste ordet I det underkapitlet her. Som egentlig oppsummerer fryktelig mye I forbindelse med forventning om nesten ikke alt. Forventning av en stokastisk variabel. Det ingenting annet enn et vekta gjennomsnitt. Der hver enkelt element kan ha forskjellig vekt. Og da spørsmålet mitt, hva forskjellen på en forventning av en stokastisk variabel og empirisk gjennomsnitt som vi lærte om I kapittel 1? For hva var det for noe? La oss si da, for eksempel, da vi skal ta... La oss beregne gjennomsnitten da, av den her. Gjennomsnittskurs. Altså det jo x bar, og det summe som 1 over 1, summe I fra 1 til 3 av xi. La oss regne ut det. Hvor mange elementer vi har her? Hva n I dette tilfellet? 3, ja. En tredjedel. Og hva verdien av den første? 95, ja. Bra. Og den neste? Og den siste? Og så hvis vi bruker pilmetoden nå, så skal den der inn, en tredjedel inn sånn, så det blir en tredjedel ganger 95, pluss en tredjedel ganger 110, nei, 100 blank, pluss en tredjedel ganger 110. Nok. Det her må dere regne ut sammen med meg. Hva blir dette? Frem med kalkisen alle sammen. Nå skal jeg regne ut det samme, og se om dere får det. Nei, 3. Hva får dere? Hvordan svarer for dere? De som har gjort feil, de får 70 I serie. Å ja, jeg har gjort feil, ja. De som har gjort feil. Det hva var det? 95, 100 og sånne. Ja, cirka 102 da. Vi bare tar det til nærmeste krone. Hva forskjellen her? Ja, det vekting her, men det lik vekting. For hver enkel, hvor stor vekt har 95? En tredjedel, som 33%. Hvor stor vekt har 100? En tredjedel. Hvor stor vekt har 110? Så du har lik vekt her. Lik vekt. Når du har gjennomsnitt vektet. Altså, men her kan du ha ulik vekt. Her nå, for her har du den vekta her og en annen vekt her. Så forskjellen på gjennomsnitt, kan vi si da. Gjennomsnitt og forventning, I hvert fall en av forskjellene, at her har vi lik vekt på hver enkelt verdi. Bare en over antallet. Mens her vekta ulik fra verdi til verdi, avhengig av hva sannsynligheten Med andre ord, her har jeg gjort en ting som jeg egentlig ikke har lov til å gjøre, nemlig jeg skriver bare e av x og så rett på tall. Grunnen til at jeg gjorde det her nå, det var da at jeg skal vise dere hvordan vi tenker for å bygge opp en teori og bygge opp hensiktsmessige definisjoner.
Og utifrån det numeriske eksempelet her, så forstår vi at det her jo en sum. Fra i til 1 til n da, generelt. Og der vi skal ta hver enkelt verdi. Og hvilken notasjon er det vi hadde på hver enkelt verdi? Liten eller stor x? Liten. Så vi skal ta hver enkelt verdi, for eksempel 110 og så videre, x i, og det skal ganges med hvilken vekt? Den tilhørende sannsynligheten. P av x lik x i. Så dette her er forventning av stokkvar. Og det her er bare gjennomsnitt av, altså empirisk gjennomsnitt. Empirisk gjennomsnitt. Ulik vekting. Her er det også en vekting, men vektingen er lik. Lik vekting. Det vi ikke skal gjøre et stort nummer ut av i det kurset her, er at hvis vi har en kontinuerlig stokastisk variabel, som er glatt, altså vatten i en bøtte, da går den summasjonstegnet her, for det her er tellbar. Vi har her n antall. Vi har 27 kuler nede i en hjørne, eller hva det skulle være. Tellbar situasjon til en glatt situasjon. Og da går den summen her over til en integral. Grunnen til at jeg nevner det, er det at det er viktig at når dere har det kurset her, at vi forstår verdensbildet, at vi vet at stokastiske variabler kan på den ene siden være hakkete og diskret, som gir en sånn formel, eller den på den andre siden, det kan, stokastiske variabler kan være glatt, og da, i det tilfellet, så byttes. Det eneste forskjellen da egentlig, er det at den her går over til en integral. Og vi har ikke lært om integral, så det skal ikke være et stort tema, men det jeg vil at dere skal vite, det er å greie å skille på mellom når det er hakkete og når det er glatt. Og den ene situasjonen har vi summasjonsformler for, den andre situasjonen har vi helt analoge integrasjonsformler for. Varians. Vi skal ta og faktisk ta opp løsningen til øving 1, og det har dere sikkert ikke foran dere, så jeg kan gjøre det, så dere slipper. Ja. Her så du at vi så på to, jeg tror det var to aksjer, var det ikke det? Aksjekurser her er A og B, og vi så på aksjekurser som funksjon av tid, de fem første månedene i året. Og da ser vi at aksjekursene her, den blå og den røde, den varierer en del og har en del usikkerhet. Og da sa vi det at jo, hvor stor usikkerhet, jo, det er avhengig av hvor stor avstand det er fra snittet. Så jo større en avstand der er, jo mer usikkerhet er det. Og her ser du, her er det kortere avstand ned til gjennomsnittet, så da er det mindre usikkerhet, mindre varians. Mindre empirisk varians. Og empirisk varians, som er en mål på usikkerhet, som er et mål på hvor langt vi er fra snittet, det regner vi ut på denne måten.
for eksempel variansen til annen da, da tar vi variasjon av verdien minus gjennomsnittet. Så dette leddet her, det et mål på den avstanden derifra og dit. Så hvis den avstanden stor, så stor usikkerhet. Og hva kan du si om den avstanden her da? Den stor eller liten? Den liten, ja, kanskje null, for der ligger den faktisk akkurat oppå. Men her ser du at variasjonen på en måte negativ, for den ligger under, mens her ligger den over, så da variasjonen positiv. Og for at ikke liksom usikkerheten skal slå hverandre i hjel, slik at vi får en usikkerhet eller en variasjon som null, selv om det mye svinginger, så da har statistikerne funnet på noe lurt, nemlig at hvis vi tar og kvadrerer den her, og tar den i andre, spiller da fortegnet noen rolle? Så uansett om vi har en negativ av litt undersnittet, eller om litt oversnittet, så spiller det ikke noen rolle så lenge vi tar størrelsen i andre. Så derifra til dit en positiv størrelse, for det at den minus snittet positivt, mens derifra til dit noe negativt. Så kunne det vært sånn at de går akkurat i null. Men for å unngå det, for det jo en variasjon her, ser vi. Det jo ikke null variasjon, det bare at den ene positiv og den andre negativ. Så tar vi den der, og tar den i andre, og noe negativt i andre, altså positivt, så får vi alltid noe som positivt hele tiden. Så det vi gjør her da, det at, skal vi se da, om vi bare skriver opp det her da, S, A i andre, og så var det normeringsfaktor, som vi ikke bryr oss så hardt om, summe i lik 1 til n av A i minus A gjennomsnitt i andre. Det var formelen. Og måten vi regnet det ut på, da gjør vi det sånn som det her. Men nå, når vi nå skal, kan vi se om vi har litt mer tavleplass, vi må viske litt her, tror jeg. Ja, vi må bare ta det her. Hvis vi nå skal generalisere den der empiriske variansen til en forventet varians, eller det som bare kalles varians, for det her empirisk. Empirisk varians. Og hvis vi nå skal definere oss en vanlig varians, så kaller vi den varians av en stokastisk variabel. Og det bare forventninger av avstanden i andre. Det forventninger av x. Skal vi se om vi skriver det her på rett måte nå, slik at det blir for samme notasjon. Forventninger av hver enkelt verdi minus snittet minus forventninger i andre. Så på samme måte som at den der og den der, så har vi også en sånn en, og en sånn en. Slik at her har vi empirisk varians, og her har vi vanlig varians, skal jeg si. Man har samme tolkninger som før. Det et mål på
Ja, det en, det heter jo varians, så det et mål, mål på variasjon selvfølgelig. Man kan også si at det et mål på usikkerhet, eller et mål på spredning. Så variasjon her til en stokastisk variabel, det sier noe om hvor mye spredning har vi, hvor mye usikkerhet har vi, eller hvor stor variasjon Man legger merke til hvor analog og lik situasjonen Det her dreide seg om observasjoner. Det var det vi skrev. De tre stegene vi skrev her var observasjoner, det var mengder og stokastiske variabler. Det var de tre punktene vi skrev opp her I forrige time. Det her for observasjoner, og det her for stokastiske variabler. Man så analogien, så hvordan teorien bygd opp med analogi og generalisering, nemlig begge to har I andre. Her bare hvor stor avvik det fra snittet, eller hvor stor avsnitt det fra forventningen, akkurat sånn som her. Så en variasjon forventningsverdi, en forventningsverdi, hvor stor spredning forventer vi, hvor stor variasjon forventer vi, hvor stor usikkerhet forventer vi. Variasjon et mål på det. Stor variasjon, stor usikkerhet. Liten variasjon, liten usikkerhet. Men som sagt, hva det grunnleggende forskjellige mellom disse to her. Det her har generelt ulik vekting, mens dette har generelt flat vekting, eller lik vekting. Så det vil si da helt avslutningsvis at den her definisjonen kan også skrives bruk kan vi altså variasjon en forventningsverdi. Og forventningsverdi har vi definert tidligere. Og siden vi har det, så kan denne 5-13 formelen skrives alternativt på denne formelen. Så det betyr at Hvor mye hvert enkelt avvik I andre skal vektes? Jo, det det sannsynlighetsfordelingen sier. Så den blåe highlightet formelen der, det vektinga hvor mye hver enkelt avvik skal vektes. For her vektes hver enkelt avvik likt I empirisk varians. Mens forventet varians I forbindelse med stokastiske variabler, Der vektes hver enkelt avvik ulikt, avhengig av hvor stor sannsynligheten for den ene og den andre. Vi blir her I neste time sammen med Galina og hjelper dere med øving 3.